Det er utrolig mye kvalitet. Så la oss gi en applaus. Wow, så fint å være sammen med folk. Har dere hatt det fint de her dagene? Ja, så godt. Det er hjertesmeltende å være her og se hva Gud skal gjøre videre i Europa, i landet vårt, rundt om. Det er fantastisk. Takk, Jesus. Hvis det er kaldt, så får du lønn, skal vi se. Det var kaldt vatten, så da blir det ekstra. Står jo det i skriften. Ja. Ikke hvis det er varmt, det tror jeg vi får det. Må være kaldt, sier jeg. Amen, takk Jesus. Før jeg satt i gang, så skal jeg bare fortelle om et kurs som vi har sett for Firestarters. Er du her og har lyst til å sette i gang et disippeltreningsopplegg i menigheten din, i husgruppa din, så det er 12 uker med leksjoner om det disippelgjøring, profetiske helbredelse, trening folk til å få på skattejakt og til å leve i renhet og identitet. Og, så det er mye av det tjenesten jeg står i, så det er det å være med og utbre det her. Så det kan dere sjekke ut og ja, finne ut av det. Så er vi i Norge i Dagavisen. Fantastisk avis. Her skriver jeg hver uke. Jeg er del her i vitnesbyrd, radikale helbredelser som kommer ut. Men det er mange eldre som leser, så det er jo veldig kult. Yes. Men har dere lyst på en god avis, så sjekk ut Norge i dag. Og har dere en god historie, så ta kontakt med Norge i dag. Ta kontakt med meg, så kan vi være med og publisere dine vitnesbyrd. Hva som skjer hvis du reiser til utlandet, misjonstur og helbredelser og alt mulig. For vi trenger å stå sammen i Kristi-Norge, rett og slett. 8.–10. februar skal jeg ha en konferanse på nett. Jeg inviterer dere alle sammen til å være med. Den heter for Gjennombrudd 2019. Og det er Norges første kristne konferanse over webinar på internett. Og det vil si at du kan være hvor som helst, hvor som helst, og plugge inn. Så ta kontakt, sjekk det ut. Du kan registrere på check-in, du kan registrere på Face og så videre. Det er en gratis konferanse. Og der har vi om helbredelse, om bønn, om Guds kraft og identitet og kraft i ordet og Guds rike. Så kjører jeg også et nettkurs 24. februar, setter for Jesus Lifestyle. Og det skal være i rundt 6 uker, og da tar vi og utruster folk rundt om i Norge i det med identitet og helbredelse og profeti og de greiene her, og gå i Guds kraft. Og jeg har faktisk vært med og sett masse folk aktivert uten å møte personer, gjennom nettet. Bare gjennom nettmøter, bare gjennom webinarer. Så har jeg liksom fått en vitnesbyrd av folk som bare, wow, tok kurset, nå gjør jeg det. Wow, svigerinnen min ble frelst. Oi, tantungen min er frelst. Oi, nå ringer jeg og profeterer over broren min, og den vil profetere igjen. Og det er liksom bare å komme i gang og gjøre de tingene. Så jeg bare sier at vi driver og utvikler, vi har redskaper, vi har liksom de tingene som man kan plugge seg inn, og så kan man være med og bli enda mer aktivisert. Og så vil jeg også gi dere en utfordring på slutten av talen. Jeg kan bare lukke opp til det. Og det er, dere kan tenke gjennom, og det er å hver dag, fra i år, helt ut 2019, og ta en inch hver dag til noen om evangeliet. Det vil si at du tar kontakt med noen og sier hei, går det bra, kan jeg få lov å dele noe med deg, kan jeg be for deg? Hver dag, prøv å ta en inch og se hva som skjer. Det har du tatt på ett år 365 inch. Av de inchene der, så kan du regne med å se masse folk både bli helbredet, møtte Jesus, og du kan få lov å se Guds rikes kraft. Jeg husker jeg var i Mo i Rana i fjor, i mars, og jeg hadde begynt med det her. Jeg hadde liksom hadde så lyst til å virkelig bare gå ut der og nå folk, og så var jeg og på kjøpesenteret i Mo i Rana og kjøpte meg en bukse. Skulle kjøpe bukse. Skulle ut på tur, jeg skulle til Israel. Og så kjenner jeg ikke noe særlig liksom, i form av å be for folk, eller kjenne noe sånn super salmelse. Og, så jeg er nå der på den klesbutikken og prøver buksen, og så får jeg litt kontakt med henne som er betjent der. Jeg snakker litt med henne, og så mens jeg da driver på og er på prøverommet med buksen, så kjenner jeg begynner å kalsvete litt, for jeg har så lyst til å spørre om hun kjenner Jesus, så har jeg så lyst til å be for henne, men jeg kjenner motstand, jeg kjenner, samtidig som jeg sier, nei, jeg har ikke lyst, men så har jeg lyst, jeg kjenner noen som kjenner det, du har lyst, men så er det vanskelig, og så står det der, så bare tenker jeg, vet du hva, jeg gjør det.
Så da for jeg ut og fikk hjelp til å prøve tellbuksa, og så sa jeg til, og du forresten, kan jeg spørre deg om noe? Ja, så. Ja. Så tenkte jeg, hva skal jeg si til henne? Så bare sa jeg til henne, kan jeg få lov å bare fortelle litt hva jeg må oppleve i livet mitt? Jeg elsker å fortelle litt av min livshistorie til folk. Kan jeg få lov å gjøre det? Ja. Og så bare delte vi om Jesus. Boom, 3 minutter. Helbredelse, Guds kraft, hvordan jeg ble frelst og litt sånn her. Kort versjon av det. Og så spør jeg om hun trengte helbredelse for meg selv. Og hun bare, ja, be for ryggen min. Så be for ryggen, og så kjenner hun så mye bedring enn hun hadde før. Jeg husker ikke om hun ble helt helbredet, men det skjedde noe. Og så ble hun så takknemlig for det. Og det var utrolig godt å gjøre det. Men det er den prisen å betale for å se Guds rike gå fremover. Og det er litt det jeg skal snakke om nå. Jeg skal snakke om det å leve Jesus livet i hverdagen, knyttet opp mot disippelgjørelse. Hjertet mitt med en stasjon her, det å gi dere tips, det å gi dere ideer, kreativitet, så dere kan ta med dere videre og gjøre de tingene som vi snakker om. Det er noe med å være en ordets gjører og en ordets hører. Det er viktig å høre, og så er det også viktig å sette i funksjon selv. Og ikke sammenligne seg, men gjør det. Ja. Jesus sa forkynne evangeliet, han sa ikke hvordan vi skulle forkynne evangeliet, men han sa forkynne med kraft. Og det er det som er herlig. Da begynner vi, og jeg vil bare snakke litt med det som er veldig viktig i det livet her, når man lever livet med Jesus, det med å elske mennesker, det med å gå i Guds rikes kraft, det er å ha et intimt forhold med Jesus. Det er altså å være intimt sammen med ham. Hvis vi ser i Johannes, sammen. Johannes evangeliet, vi har de versene 14, 15 og 16, jeg synes de er så nydelige. Så vi skal ta og se på kapittel 15 i Johannes. Og her sier Jesus noen nøkler som vi trenger. Hvis vi har alt annet på plass, men ikke har det på plass, så går det ikke. Vi må ha det på plass. Og vi må ha det på plass så heftig at det bare eksploderer over, det lekker over av Guds herlighet i livet ditt. Vi trenger å møte Jesus og sterke i livet vårt, og erfare han, sånn at behovene våre blir møtt, og så får vi en sånn kjærlighetsoverdose som bare gjør at vi bare, vi kan ikke føre at folk blir helt brev når vi går ut og kjøper senter, vi kan ikke føre å dele om Jesus der vi går. Vi får lov til å nå ut. Og Jesus sier i kapittel 15, jeg leste på nordnorsk, jeg er det sanne vintreet, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren som bærer frukt, beskjær han, så den kan bære mer frukt. Dere er alt ren på grunn av det ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som greina ikke kan bære frukt av seg selv, uten at den blir i vintreet, sånn kan heller ikke dere bære frukt, uten at dere blir i meg. Wow! Her er hemmeligheten. Skal vi bære frykt, så må vi være i han. Det er ikke noe å bare hørt om han. Det er ikke noe å bare vært på et møte om han. Du må være i han. Du må bo i han. Du må være der. Og Jesus sier videre her på bokmål. Jeg er vintreet. Dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frykt. For uten meg kan jeg slett ikke gjøre noe. Wow. Uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Det er fantastisk, men med han kan vi alt sammen gjøre. Med han kan vi få lov å gå i Guds kraft. Yes, amen. Wow, det er noe å tenke på. Intime livet med Jesus. Og det ser ut som at du setter tid til å bruke tid med han. Hvis du er gift og er i et ekteskap, du er ikke gift da, men Eimin er gift, eller Steinar, flere av dere. Og det er jo klart at hvis ikke de snakker med sin hustru, så blir det liksom ikke en kontakt. Du kan ikke bare vise når han, hvis Eimin liksom sier til Cassie, du, vi snakker så 9 måneder. Cassie bare, ja. Så liksom, det blir ikke liksom den kontakten. Men Eimin bare, vi er jo gifte likevel, det er jo ikke nøye, vi snakkes. Og mange av oss som troende tenker sånn, ja, Jesus, jeg skal søke deg senere. Vi er jo tross alt frelst, jeg er jo i deg, så. Vi har liksom de bildene der, men som et forhold er også et ekteskap, så må man pleie det, helst daglig. Og snakke, og kommunisere, og ikke bare enveis kommunikasjon, men toveis kommunikasjon. Og derfor trenger vi å sette tid til det. Det samme hvis Eimin og Cassie bare gjør tjenestelag hele tiden, og ikke tar tid til å snakke om andre ting eller forholdet sitt, og bare færre på møtene som snakker om, ja,
Skal du være med og helbrede syke? Ja, ok, så kult. Skal vi planlegge det her møtet? Ja, da gjør vi det, ok. Og bare snakke det, så blir det et profesjonelt ekteskap, nesten. Det blir nesten som en jobb, det blir ikke helt den kontakten. Det er fellesskapet, det er intimiteten, som både Cassie og Amy er som forbilder på å ha. Og hvis vi da ser det sånn med Jesus, så er mange av oss som er ok, Jesus, nå skal vi på møte. Kom, Jesus, og fyll meg opp. Å, da ber vi litt før møtet, og vi går og ber, og så ber vi for andre mennesker, og så videre. Og så bare er vi begeistret for det, men så har vi glemt den tida å sette av alene med han, hvor vi ikke gjør noe tjeneste, hvor vi bare er sammen med han i fellesskap, intimitet. Og det er den tida der vi trenger. Det er det Jesus kaller seg. Han ønsker ikke at vi bare skal gå rundt der og være i tjeneste og forkynne han. Han vil vi skal kjenne han. Ja. Gud skapte ikke Adam og Eva for tjeneste. Han skapte dem for fellesskap. Amen. Og han har skapt oss for fellesskap. Og vi har fellesskap med vår far i himmelen. Så derfor må vi, og som mennesker i tjeneste, sette til side tjenesten. Og så må vi tenke på hva er det egentlig alt handler om. Og det å være med Jesus. Så jeg har troen på å kansellere møter for å være med Jesus. Jeg har troen på å prioritere sånn at du er med Jesus. Og når du er med Jesus, så bare skjer det noe i deg som gjør at du manifesterer Jesus. For Jesus i deg kommer ut av deg. Og når du er fylt av han, så er du fylt med hans ord. Og når du kommer i kontakt med andre, så er det hans ord som kommer ut av deg. Hans kjærlighet kommer ut av deg. Folk blir velsignet av deg. Kjempebra. Kom an. Og det kan være i situasjonen også, hvor du kanskje ikke skal velsigne. Jeg husker en gang så tok jeg flyet til Bergen fra Trondheim, og jeg gikk inn med en sånn kopp kaffe inn på flyet. Jeg skal kanskje ikke gjøre det, og så var det noen som kom bort til meg, og så klarte jeg å velge kaffekoppen. På en blondine. På en kjempefin hvit genser som hun hadde. Flash kaffe. Heldigvis ikke varm da, men det var ikke noe hyggelig. Og hun snur seg og ser på meg og lurer på hva som skjer. Og det som kommer ut av meg er, Gud elsker deg. Gud er så glad i deg. Det var det som kom ut av meg. Og hun bare så på meg og sa hun takk. Og så var det ikke så mer prat om det. Og, så, men det var det som kom ut. Det er bra. Ja, det er bra. Man kan bruke denne situasjonen da. Men jeg bare sier, det skjer en automatikk i livet ditt. Og Gud ønsker at du skal være så fullt opp med ham. At når folk kommer i kontakt med meg, så er det Jesus. Så er det Jesus. Og mer Jesus, og mer Jesus. Og det er det handler om. Kultivere en livsstil med intimitet. Elske han. Gå i Jesus sin veiledning. Se på Jesus sitt liv. Og så forkynne Jesus. Tale om Jesus. Hvis du gjør det, så er du på trygg grunn. Vi trenger det hele tiden. Forny oss i han. I Yeshua. For det er det hans hebraiske navn er. Som også betyr frelse. Yeshua, Herren frelser, Herren helbreder, Herren gjenoppretter. Så vi må virkelig kjenne ham. Vi må bli kjent med ham. Og så må vi bli så kjent med ham, så at vi kan gjøre verden kjent med ham. Gjennom at vi kjenner ham. Så la oss trakte etter det. Og ikke bare tenke at, ja, jeg hadde sterkt møte, jeg ble fylt med den hellige ånd. Ja, jeg møtte Jesus for 10-15 år siden, og det var så herlig, og så... Men la oss ha friske møter med Gud. La oss ha det i dagboka våre. La oss trakte etter det. La oss prioritere det. La oss sette tid til det. La oss dyrke ham. La oss tilbe ham. Og la oss vandre i hans kraft. Og når vi da har vår identitet i Jesus, da har vi Jesus. Og da vet vi hvem det er. Hvem vi er. Da kan vi gå ut på gaten, vi kan be for folk, og de kan kalle oss til hva som helst, og vi bryr oss ikke. Vi kan bli kalt hva som helst til hvem som helst, og det er ikke nøye. Fordi vi har vår identitet i Jesus. Folk kan skrive om oss i avisen hva de vil, og det spiller ikke noen rolle. Fordi vi har vår identitet i Jesus. Så vi må ikke ha vår identitet i lederskap, og ikke blant ledere, for ledere kan falle. Og hvis du har din identitet i din pastor, hvordan han er, eller hvordan lederskapet er, eller forbildene du har, så blir du skuffet, rett og slett. Du er nødt til å ha din fulle identitet i Jesus, i Guds ord. Og det er veldig fint å ha forbilder, men ikke la det være
være det som driver deg. La Jesus være det som driver deg. Vær Guds ord være det som driver deg. Vær lengsel etter at mennesker skal få lov å oppleve Gud. La det få lov til å drive deg I livet. Og ut fra det her, så får vi lov å leve en livsstil med mirakler, med tegn under, med helbredelser, med Guds kraft. Jeg husker jeg var en tur I Bergen, jeg var på Kronhavn, det var veldig fint. Og så skulle jeg ta bussen tilbake, og så hadde jeg ikke den dagen, jeg hadde ikke fått delt evangeliet, og kjent, det var liksom som noe som manglet. Og det var sent på kvelden, og så skulle jeg ta bussen fra Bergen, ja, fra byområdet der, til Sotra. Så jeg gikk inn på bussen, og bare satt meg der inne. Og sent på kvelden, og så var det plutselig gjerne ungdommer som kom inn litt på bussen. Og jeg var sånn 15-17 år, og så jeg satt helt bakerst, han satt også helt bakerst. Og så mens jeg sitter der bak, ja, så bare kjenner jeg meg, Daniel, kan ikke du bare, jeg synes du bare del Jesus. Og så kommer alle unnskyldningene, så kommer en unnskyld, det sånn, det ikke riktig setting, det var en unnskyldning. Andre unnskyldning som kom, at det passer ikke. Tredje unnskyldning som kom, var, jeg egentlig litt trøtt. Fjerde unnskyldning som kom, var, skal jeg virkelig forstyrre de her? Og så var det flere unnskyldninger. Vet du hva du trenger å gjøre? Du trenger å ta unnskyldningen til fange. Sånn som vi tar tanker til fange, og vi tar alle unnskyldninger til fange. Og så bare begynte jeg en samtale med å bare si hei. Så sa jeg hei til dem. Har dere det bra? Og de ser litt merkelig på meg, en som tar kontakt. Men så tenkte han, her er jo fra Nord-Norge, så han vet kanskje ikke hvordan kulturen Men i hvert fall så sier han, ja, vi hadde det bra, så går det, ja, hva dere har gjort? Nei, vi har vært og sett film. Ja, ok. Og så går det litt tid. Og så mot dem opp, og så bare, skal jeg gjøre det? Skal ikke jeg gjøre det? Og så bare sier jeg til dem, ok, alle dere her, hei. Så snur de seg, så tiser dere. Så sier jeg til dem, har dere lyst til å høre min livshistorie på 3 minutter? Og de bare, det skjult kamera? Nei, hva gjør jeg her? Og så bare sier jeg, nei, det ikke det, skjult kamera, ikke noen kamera her, det kunne måtte vært det, men det ikke det. Men, jeg har lyst til å gjøre det. Og så sier de ja, og så har jeg oppmerksomheten dem. Og så deler jeg med dem, hvordan hva jeg har opplevd I livet mitt, ting som har vært vanskelig I mitt liv, hvordan Jesus har møtt meg, hvordan jeg har blitt frelst, hvordan jeg har opplevd ham, og hvordan han har suttet meg I frihet. Og så deler jeg om korset, og så deler jeg om Jesus. Og så begynner de liksom, de blir liksom utrolig glad, de begynner å klappe til dem, så jeg har jo møtt dem med pløs på tog, på bussen der, og det jo bare en hyggelig sannsett, ikke at det betyr noe, men det viser at de er engasjert. Og så videre spør jeg, en av dem som trenger helbredelse, og en av dem forstuer armen sin, så ber vi for henne. Og så tar andre liksom, og så tar hun da en sånn gimme five til de andre venninnene sine, og så det ikke smerte, så hadde jeg smerte før. Og alle viser henne, hæ, hva var det her for noe? Og så spør jeg, har dere lyst til å kjenne Guds kraft? Ja. Og så holder de ut hendene, og så ber at hele ånden skal komme, og så begynner de å prikke I hendene deres, og de kjenner varme og lurer på hva det her Og dessverre, til min store tristhet, så måtte jeg av, jeg hadde kommet frem, og de skulle langt videre. Men jeg fikk lov til å være med og så inn I dem. Og jeg fikk lov til å være med og dele. Og jeg fikk lov til å tåge og tipse dem om ting. Og det litt det at vi skal få lov til bare å vanne der vi går. Ha en livsstil der vi får lov til å vanne til mennesker rundt oss. Sånn at de skal få lov til å se Jesus, erfare hans godhet. Og jeg får stadig vekk også meldinger for oss, vi helbreder det her, og det Jesus som helbreder, men vi redskapet til det. Og vi som troende må slutte å vise denne han. Vi må slutte å på en måte være redd for å ikke manifestere at vi sønner av Gud. Vi ofte sånn her, hvis vi ber for noen, og noen kommer og vil bli helbredet, så vi sånn han, kan du be for meg? Ja, jeg kan be for deg, men jeg kan ikke gjøre noe, for det han som gjør alt samme. Og jeg kan ikke noen ting. Vi taler ned om oss selv. Når Jesus selv sier at jeg gjør noe kraftig helbredssyke. Helbredssyke. Gå ut, forkynn evangeliet. Når Jesus gjør mirakler via den hellige ånden I oss, så samarbeider han med oss, fordi at han vil vi skal ta del I det. Og derfor må vi på en måte få lov til å vete at vi tar del I vår fars gjerninger, vår fars forretning, I det å se folk frelst, I å spre Guds rike. Vi må ikke være redd for at folk kommer og spør oss, kan du helbrede meg? Og så kan vi godt si, ja, jeg kan helbrede meg, helbrede deg. Og hvorfor kan vi si det? Fordi helbrederne I oss. Jeg var for noen måneder siden I Stockholm,
Og jeg var på en restaurant der, jeg vet ikke om jeg kan kalle det for en restaurant, men i hvert fall litt sånn McDonald's-aktig. Og jeg satt der og skulle ha sunn, jeg bestilte salat til og med. Oi! Og så skulle jeg ikke ha brus, jeg skulle ha vann. Oi! Wow. Så jeg gikk og tok vatten, og da jeg tok vann så ser jeg en gjeng svenske ungdommer som sitter der og spiser burger og koser seg. Og så står jeg der, og så jeg jo fullt på hele dagen, og når jeg fullt, så det automatikk, så sånn at jeg bare, hello, og de bare, hei, og jeg bare, hei, jeg fra Norge, jeg fra Norge, fra Noregel, jeg kan bifle, nei, det var nordnorsk, nynorsk. I hvert fall, så sier de, ja, så bra, skal du spise korv, pølse, og jeg bare, nei, jeg skal ikke det. Men så tar jeg en risk, og så sier jeg, jeg lurer på om dere trenger helbredelse for noe, jeg blir for syk av dem, blir helbredet. Og så går jeg frem litt, og så har den ene personen problemer med ankelen sin, og så ber jeg for ham. Og han hadde tatovering av denne tøffe karen, og de liksom, de bare, nei, vi tror ikke på Gud, og vi tror ikke på helbredelse, men ok, hvis du vil. Og jeg bare, ja, så gikk jeg frem, bak for dem, det var 4-5 stykker, mellom 17 til 25-26 år, bak for den ene. Og så går han og tester ut ankelen sin, og så kommer han tilbake liksom, og bare, det er helbredet, det er bra, og alle bare tror ikke på ham, nei. Nei, det er jo ikke det, og han bare, jo, det er bra. Og så vil de andre også bli bedt for. Og så begynner vi å be for flere, og så tar vi profetisk over dem, og så ber vi for den ene som ber kortere som speiler ut, og ber for den ene som til skuldra si, og så blir han bedre i skuldra. Og så er det jeg som sier da, kan du helbrede ryggen min? Og i stedet for å være en sånn en politisk korrekt kristen, så sa jeg, ja, jeg kan helbrede ryggen din. Fordi Jesus bor i meg, og når jeg legger hendene mine på deg, så er det som om at Jesus legger hendene sine på deg, og hans kraft flytter ut gjennom meg, fordi han bor i meg. Ja, kom on. Amen. Det sa jeg. Og så ba vi for henne. Og så kom Guds kraft over henne. Og så begynte hun å gråte, og så sprang hun ut og ble redd. Så det var jo, oi, fint. Og de andre bare, hva hente du, og så fordi jeg hadde talt noen kunnskapsord om søstre hennes og alt mulig om familie, hva hadde fått ord, detaljer i livet hennes. Og så kom hun tilbake, og så var hun blitt helbredet, og lurte på, hva visste du det her? Hva er dere? Hva er det her for noe? Og så var jeg jo selvfølgelig med en gjeng fra Livets Ord, så de liksom kom jo i sammen med meg, jeg vinket dem inn, og de fortsatte å dele med dem, og så satt vi der og delte evangeliet med dem, og hadde gode samtaler. Og det ene bare, å, det her er jo så bra, vi kan starte en business tilsammen. Du kan komme hit, og jeg kan boke masse folk, og du kan hele dem, og vi kan gjøre mye gode penger. Det var responsen. Jeg synes det var en kjempefin respons. Jeg sa, du, det er en kjempegod idé, men vi gjør det gratis. Men jeg likte ideen. Bok folkene, hent dem inn, så skal vi gjøre det. Jesus er gøy. Han er kreativ. Han er god, og han ønsker å nå ut til folket. Gjennom forbrennelse, gjennom skattejakt, gjennom mirakler, gjennom tegnet under, gjennom Guds rike. Jeg husker jeg var en gang på besøk da, i en bursdag. Og i den bursdagen så spiste jeg pizza. Og jeg spiste pizza i Grandiosa i bursdagen, det var hyggelig. Og så møtte jeg studenter som studerte i byområdet. Aldri sett vedkommende før, aldri sett det før. Og så bare nevne litt sånn at jeg plages veldig med problemer i ryggen min og sånn her. Jeg er født med kronisk sykdom og den er skjev og jeg så ikke godt på natta. Jeg må spesialstol. Og så tenker jeg bare, Jesus, hvor kult er det ikke hvis du bare helbreder når jeg ser på. Så jeg bare stirrer over i øynene. Så litt på øynene, så jeg stirrer litt på. Og plutselig kom det, så begynner hun å kalsvett. Og så begynner hun å manifestere litt, så riste litt. Og så bare, hva var det her? Hva skjedde? Hva skjedde? Hva skjedde? Det kom en kraft over meg. Jeg kjente en kraft. Og så bare, ja, det er Jesus. Skal vi be for deg? Ja,
men nå bare det kom en kraft over meg, ikke helt elektrisitet, så gikk gjennom nakken min. Og så bare ble ryggen så mye bedre. Og så bare kjent på en skifte skje. Men for at vi skulle gjøre det politisk korrekt og be for oss, så måtte vi nesten be for oss, for ingen hadde bedt for oss, for Gud kom før vi rakk å be for oss. Så vi tok etterpå og ba for oss for helbredelse, så allerede jeg hadde blitt berørt av Gud. Og jeg fikk litt melding etterpå. Jeg sov så godt som jeg har gjort på mange år. Og så takknemlig. Så takknemlig. Og for å være ærlig, så fikk jeg melding videre at etter to uker så fikk hun tilbake det som hun hadde plaget med. Men fantastisk godt å oppleve det der og da. Og jeg bare, ok, fordi hvorfor? For det er en kamp vi har mellom makter og åndsmakter. Vi har en kamp med dæmoner å gjøre. Og klart, fienden vil prøve seg igjen. Og det er akkurat det. Derfor er det så viktig at de som blir helbredet og kommer til Jesus og får den her, du må ha Jesus, du må ha trygghet med han. Delt om det også, men jeg bare sier det til dere, at av og til når vi ber for folk at de blir friske, så blir de angrepet etterpå. Og da er det viktig å oppmuntre ham videre til å søke Jesus og søke helbredelse i ham. Jeg er jo en som liker å ta risk, og en ting jeg tenkte som var veldig risk, det var jo det å bli med et team som heter for TX Vikings, Team Three Vikings. Jeg havnet sammen med dem, jeg skulle være med dem til Israel, jeg tenkte jeg skulle tolke møtene, men nei da, jeg ble satt til å være med og knuse ting og høye ting og skulle gjøre det. Aldri gjort det før, jeg spurte hvordan gjør vi det her, så sa han, slå til alt du har, enten så knuses det, så knekker sanden din. Jeg bare, ok, skikkelig pumpe opp og være klar for det. Og vi fikk lov å se folk bli berørt, vi fikk lov å se folk bli helbredet, og rundt om i Midtøsten, vært med dem i Israel, vært med dem i Norge også, en del av deres herlige brodergjeng. Og så er vi i Nazaret. Og så, mens jeg, Ingrid skal si da, det var ondt. Det ble heldigvis knust, og ikke handa mi. Og så måtte jeg bare ta enda hardere i de senere tider, og bare virkelig... Ja, for jeg traff litt med håndleddet, så jeg var litt utsatt første gangen. Så når jeg er i Nazaret, så sier han teamlederen, som heter Ture Eriksen fra TX Vikings, så dere ser da en stor, svær kar med langt hår, og fantastisk herlig kar. De har jo fått lov til å... Utrolig mange tusen mennesker med evangeliet, og så mange har respondert og rått. Så sier han til meg, Daniel, kan du ta en utfordring? Ikke så god etterligna, men han sier han fortell meg. Og så sier jeg ja, og så sier han til meg, vi trenger deg til å indikere Jesu lidelse. På slutten av møtet, kan du ta av din t-skjorta, og så legge deg på glassbiter som vi skal ha på scenen. Og så tar vi to blokk på brystkassa di, og så skal han Kjell knuste med slagge. Og jeg var 100% sikker på at det var med tullet. Jeg var ny gjenge, det var min første tull. Og jeg sa, ja det kan jeg, bare for dette. Det var jo utrolig festlig, skal jeg ha det. Og så på slutten av møtet så ser jeg liksom, der vi er i green room, så ser jeg, ikke green room akkurat, men behind the scenes, så ser jeg litt sånn, det er poser med glassbiter, og jeg ser en stor slegge, og så sier jeg til meg, du, hva er det vi? Ja. Vi har det stønt, jeg bare, og så var det for sent liksom, så bare det annonsert, now we're gonna have brother Daniel come here, i Nazaret, i arabisk menighet, and he's gonna indicate, the suffering of Christ. We're going to show you by this how Christ suffered for you. Just to give you a picture. Så tar jeg av meg skjorta i menighet, fortrykk på hva som skjer. Og så får jeg vernebrilla på. Og så strøver jeg med glassbiter. Og så legger jeg meg ned. Og så glemte de å si en ting til meg, en ting, og det var en viktig detalje. Jeg skulle egentlig ikke ligge på glassbitene, jeg skulle sveie ryggen min, sånn at jeg skulle ligge på skulderbladet. Men det sa han ikke, så jeg la meg opp på det. Nei, detalje de glemte. Så tok han en sånn blokk på brystkassen min. Og en svær kar som står der med en stor slegge. Og så skal han knuse noe, og jeg sa, hva, man kan knuse trynet mitt, kan knuse nesen min, alt og jeg. Og jeg bare ligger der, altså jeg tenker, jeg er så glad for at mamma ikke vet om det her. Og jeg er så glad for at det her skal gå over, og så bare for det, og bare Gud, takk for at du er til stede, og så. Så nå er jeg der, og knuste, det gjorde de, og det ble knust den her.
blokken delt i to, og det gikk bra med meg. Og som vi hadde respons etterpå, hvem ville bli frelst, så det 8 stykker som kom frem. Vi møtte Gud, og vi fikk be for folk, og det var herlig, og mirakler skjedde. Og... Men det var stretching! Det var det, og jeg har hørt at jeg må slutte å ta akkurat den, for det var litt for farlig. Men det var med på liksom, det ting, ja. Wow, det så bra, Daniel. Kjempebra, Daniel. Amen, takk, Jesus. Yes, da skal jeg inn på neste tema som jeg har med dere, har fått ut igjen. Og jeg skal snakke litt, jeg gjør det her bare for å fokusere, rebrainet dere. Ta liksom noen knips. Sånn, da har vi på en psykologisk måte forberedt hjernen til å ta imot nye ting. Amen. Veldig bra. En av de tingene jeg bruker å si til folk, praktiske steg for at du skal, nå skal du på 5 minutter få en dose med utrustning i å dele evangeliet. Jeg bruker å si til folk når jeg møter dem, hei, så sier de hei tilbake, hei er indikasjon på å få kontakt med folk, hei er viktig, en hei er fantastisk. Og får du hei tilbake, så sier de neste ting, går det bra? Ja, det går bra, det kan du si. Men jeg bruker å si det sånn at de, hei, hei. Har du lyst til å høre min livshistorie på 2 minutter? Ja! Bam! Så kjører jeg på, så deler jeg hvordan jeg blir frelst. Og så spør jeg dem videre, har dere lyst til å høre mer? Vil dere høre om Jesus? Og så ender jeg opp med å få be for dem. Og det er utrolig, utrolig herlig. Jeg var nå i Finnmark, og vi skulle kjøre fra Hammerfest til Alta. Og det var 11 på kvelden, det var sent, det var kaldt, og det var minus 20 grader. Og så var det en eller annen trailer som hadde kjørt ut før, det gikk heldigvis bra med sjåføren og alt. Men militæret fra Bardufoss hadde kommet, og han hadde stanset all trafikken. Og så satt vi der i bilen. Og så så jeg en som var soldat som var der og stoppet trafikk. Og så sier jeg til gjengen, vet du hva? Jeg skal ut og dele evangeliet. Så jeg gikk ut. Det var så kaldt. Det var så kaldt. Og så gikk jeg frem, og så står jeg der, hei, går det bra? Og da var jeg, hvor lang tid må vi vente her? Og ja, det kan fort ta en halvtime til en time, ok. Og så forteller jeg litt hva vi har gjort, at vi har møtet og sånt, vi har bedt for folk, vi har med israeler, vi ser Gud er god. Og så spør jeg henne, har du lyst til å høre litt, hvordan min livshistorie på 2 minutter? Og så ja, sier hun. Og så deler jeg om Jesus, og det er så kaldt at jeg er helt ferdig. Og jeg ble ikke 2 minutter, det ble 10 minutter. Og jeg fikk lov å dele noe hvordan jeg kom til tro og så videre. Og hun bare, takk, det var spennende å høre hvordan du ble en troende. Og så var det klar signal, så kunne vi kjøre ut med bilen og så videre. Det var jo utrolig bra. Så det er en tips dere kan gjøre. Jeg gjør det når jeg tar T-banen av og til, så bare sier jeg til person. For alle sitter som en zombie med mobilen sin på T-banen. Så sier du hei, så sier de hei til deg, så sier de hei. Og så sier de, har du lyst til å høre min livshistorie på 2 minutter? Og folk sier ja. Folk sier ja til det. Folk synes det er kjempekult å høre noen sin livshistorie. Og så bare lærer du deg å dele et vitnesbyrd på 2-3 minutter. Knytte opp mot Jesus. Lever det, og så ser du derfra. Vil de ha mer, eller vil de ikke ha mer? Er de interessert i mer, eller ikke? Se det an. Og det at det er evangeliet, det er fantastisk. Det er et kick, det er godt, det er nydelig. Og nå skal jeg gi dere noen punkter i hvordan man skal gå frem. Til det så skal jeg avslutte med et vitnesbyrd, men jeg skal også dele noen punktene, jeg skal se på notatene mine her. Så bra. Og det er at folk trenger å høre at Jesus at han frelst. Folk trenger å høre, hva er det som frelst? Det er Jesu blod. Det er blodet, det er å kjenne ham, det er å bli vasket ren i blodet. Det er å få tilgivelse for syndene. Fordi med synd så kommer vi ikke inn i himmelen. Vi må bli hellige, og vi må bli født på ny, rett og slett. Og det er det vi trenger å gjøre. Så folk trenger å høre evangeliet, de trenger å respondere på evangeliet, de trenger å omvende seg fra sine synder, og de trenger å gjøre Jesus som Herre i livet, de trenger å følge ham, de trenger å bli døpt i den hellige ånd, de trenger å bli døpt i vann. Her er det sånn ting folk trenger, vet du, for å virkelig komme igjennom. Så her er noen steg. Jeg kaller det for 7 steg for å gjøre disipler, pluss 2. 7 pluss 2 steg for å gjøre disipler. Her kan dere også skrive med. Punkt 1. Ta kontakt. Hei. Hilsen. Gi en profeti. Eller helbred den for dere. Bare ta den innsjen, ta den kontakten. Nummer 2. Spør om personen vil høre ditt vitnesbyrd. Ok?
Vi gjorde det, så det fint. Og så neste igjen. Spør om personen ønsker å høre evangeliet. Og da deler du om korset, deler om blodet, deler om synd, deler om omvendelse. Sjekk. Når det er skjedd, så tar du neste. Spør om personen ønsker å bli bedt for helbredelse eller kjenne en helligåndskraft. Så gjør du det. Punktet etter lenge, altså punkt 5, er spør om personen ønsker å omvende seg fra synd, sin synd, gjør Jesus som Herre i livet sitt, omvend seg fra synd og gjør han som Herre i livet. Ta dem gjennom den stunden der. Neste punkt er døp personen i vann. Fortell om vann og døp personen i vann. Steget etter der igjen er døp personen i den hellige ånd og kast ut demoner hvis de manifesterer seg. Gjør vi de stegene her, så kommer folk gjennom. Da tar vi dem gjennom. Da får de liksom den opplevelsen med virkelig å... Folk trenger å bare komme gjennom. Og som Max Steiner snakker om, og jeg sier også, så er det at så ofte så ser vi ikke folk komme gjennom. Vi trenger å se at de kommer gjennom. Og det kan ta tid. Så altså, de synpunktene her kan ta et år. Det kan ta en uke, det kan ta en måned. Men ha det bare i bakhodet når du jobber med folk og skal se disipler. La dem gå gjennom det. Ja. Og punkt 8, som er bonuspunkt, er ta personen med på en skattejakt, bytur der de får prøvd å be for noen. Og neste punkt er la personen dele sitt vitnesbyrd på et møte. Få personen offentlig til å dele. Aktiver personen. Og så deretter, tips personen om en menighet. Hør om vedkommende ønsker å bli med på en cellegruppe, disippelgruppe, alfakurs eller lignende. Kom on. Amen. Så da kan vi ta en risk hver dag for å nå ut med evangeliet. Del evangeliet med noen hver dag. Forkynne evangeliet en gang om dagen. Spør en person hver dag. Vi kan forkynne evangeliet på YouTube. Du kan forkynne evangeliet på Facebook Live. Du kan forkynne evangeliet på Instagram. Du kan forkynne faktisk, en ting jeg enda ikke har gjort enda, som jeg driver mot meg opp til å gjøre, er å gå inn på den bygruppen hvor det er 30 000 medlemmer på Facebook, og så BAM! Sette i gang en Facebook-livesending, og bare forkynne evangeliet til en hel by på en gang. Så det ligger der, og skal avskrives. Så det, er du med? Ja, ok, konge. Så kan dere spørre en venn ut på kaffe og dele evangeliet, det er så mange muligheter å gjøre det på. Til det her, så vil jeg fortelle dere et vitnesbyrd fra, det er et par år siden, jeg var i USA, i Texas, og gikk der. Og mens jeg var i Texas, som er en herlig, flott plass, så trengte jeg et SIM-kort, og jeg drev og lekte etter et SIM-kort. Og så var jeg først på Best Buy og fant ikke et SIM-kort. Jeg var på Verizon og fant ikke et SIM-kort jeg skulle ha. Jeg kjente, det var ikke det. Og så kom jeg inn på en tellensetter for det, T-Mobile. Og jeg dro inn der for å kjøpe et SIM-kort. Jeg trengte et amerikansk SIM-kort. I stedet for å bare kjøpe SIM-kort og avslutte, så kommer jeg inn i butikken og så bare sier Hello everybody here! If you need healing in your body, let me know. I pray for the sick. Do you guys need any healing? Det var da kun to ansatte som var der. Men jeg tok den approachen jeg kom inn. Og de to ansatte så på hverandre. Og ene, så var jeg rundt 22-23 år. Hun bare sa, yes. Are you a believer, spør hun bare, så sier jeg yes. Og så sier hun faktisk, ja. Hva ønsker vi bedt for? Hun har tenkt til det. Og så, det som skjer, er det at det får et kunnskapsord om mor hennes. There's something with your mom. God is restoring the relationship with your mom, sier jeg. Og da bare, pang, blir hun møtt. Og så begynner hun å gråte. Og så ber for ryggen hennes, og så blir hun helbredet i ryggen hennes, inne på butikken, inne på denne T-mobil-butikken. Og så gråter, og så full manifestasjon og gråter, og bare Guds herlighet kommer over, og hun møter Gud, og erfarer han. Gud kommer og møter henne, og hun kan ikke betjene kunder lenger, og sånn her, og andre må ta litt kundene, og folk vet hva som skjer, og så kommer kompisen min inn, og bare, wow, det her er så bra, og så fikk vi kontakt. Og det var herlig. Men det stopper ikke der. Videre. Så bare fikk jeg nummeret hennes. Viktig å få nummeret til folk. Nummeret, ga nummeret, og så sa jeg, kanskje vi kan treffes en gang og prate mer om det. Ja, det kan vi. Og så dro jeg og gjorde det jeg skulle gjøre. Jeg hadde noe opplegg i USA. Og så tar jeg kontakt med henne, og så sier jeg, har du lyst til å treffes? Og hun bare, ja, jeg har veldig lyst til å treffes. Ok, da møttes vi på en kafé. Så møttes vi på en kafé. Ikke snakk fra der Kenneth Hagen brukte å holde til å ha møte av forskjellig. Og så, inne på kaféen, så spør hun, er du døpt i vann? Så sier hun, ja, jeg er faktisk døpt i vann. Jeg tror på Jesus og sånt, men jeg lever ikke helt. Jeg lever ikke det livet, det er, ja. Og så sier jeg til henne, ok, la oss be. Så ber vi, og
ber om tilgivelse for ting og så videre, så spør hun, er du fylt med en hellig ånd, neste punkt? Og hun bare, nei. Ok, da ber vi om det. Og på restauranten så bare sier, hellig ånd kom. Så kommer hellig ånd og tar over møtet. Og hun begynner å gråte, og begynner å riste, og begynner å manifestere. Og for en uteforståelse så ser det ut som to ting. En mann som prøver å drugge en jente, med dårlige hensiktsgjerninger, eller en troende som du ber for noen når hellig ånd kommer, og den går inn og full pakke av manifestasjon av Guds herlighet. Og jeg satt der, jeg synes det var kjempeubehagelig. Jeg tenkte hva folk tenker om meg, men jeg brydde meg ikke. Men jeg bare så hvordan Gud møtte henne. I over 30 minutter manifesterte hun med Guds herlighet. Så kom det tungetale. Så fikk hun lov til å tale tunge. Og bare så herlig. Så sier jeg videre til henne, ok, la oss nå gå ut og gjøre det. La oss nå gå ut og dele. Så ferder vi ut, og så ber vi for folk. Vi ber for en ti mennesker. Og så kommer hun og forteller henne, jeg har møtt en hellig ånd. Jeg har opplevd en hellig ånd. En hellig ånd har møtt meg. Gud har møtt meg. Og så får du lov å dele med folk. Wow. Og så stopper jeg ikke der. Og så prater vi videre, og så inviterer jeg henne til å komme på et møte jeg har. Og så kommer hun på et møte når jeg taler på et møte i Texas. Hun kommer inn døra. Og når hun kommer inn døra, så bare inviterer hun til å sitte på første rad. Og så er jeg frimodig, så sier jeg til henne, kan ikke du komme frem og dele det som har skjedd med deg, liksom? Og hun bare, liksom. Så kommer hun frem, og så forteller hun, jeg har egentlig sosial angst, jeg er livløs og fremfor folk, men jeg er ikke redd nå. Og så kjente hun kraft, og så delte hun med kraft hva Gud har gjort, og så forkynte hun for dem også, før gjengen. Og så hadde hun tatt med kjæresten sin, så han var med, og han var så gyr, han bare, åh, hva som har skjedd med kjæresten min, sånn, jeg vil ha det, jeg går, hva det her er. Og da tok vi og sjekket beinlengden hans, sånn at bein kort enn andre, det vokste ut, og det stoppet ikke der. Jeg spurte han, er du døpt i vann? Nei, har du lyst til det? Ja. Så sa jeg til han, ok, klokka 10 i morgen reiser jeg til Norge på morgenen, men hvis du kommer klokka 8 på morgenen, så skal vi ta og døpe deg. Og jeg går med, kom klokka 8 der jeg var, delte med dem om dåp, og så for vi ut, og så døpte vi han i vann. Og så bare var vi med og ba for dem, og velsignet dem om den hellige ånd, den hellige ånds kraft, og velsignelse og alt mulig. Så for jeg til Norge. Og så har jeg ikke noe mer kontakt med dem. Jeg har ikke mer kontakt med velkomne. Men jeg gjorde stegene, jeg gjorde steg, for det var mer å ta folk gjennom. Og jeg får liksom et halvt år senere, liksom julehilsen, så bare sier, jeg har encounters med pappa Gud hver dag. Jeg skriver også. Jeg kjenner Gud. Livet mitt er forandret. Alt håpet der. Og det var liksom ting med mammaen og de kommer tilbake. Håp, alt var forandret. Så vi som troende, som evangelister, er litt snarere til å stoppe en snarere. Ja, så bra. Vi snakkes. Eller her, gå til den menigheten. Eller her. Ha det godt, liksom. Men vi trenger å få folk gjennom. Om du gjør det selv, om du har et team rundt deg. Men bare liksom tenk på det. Tenk på de stegene her. Er person døpt i vann? Er person døpt i den hellige ånd? Har person et fellesskap? Har person hørt evangeliet? Liksom, og så ta folk med. Det er bedre å jobbe med en person 10 ganger enn å jobbe delvis med 10 personer hvor det ikke blir noe ut av. Få folk gjennom, så de blir tent i brand for evangeliet. Takk, Jesus. Amen. Og nå har vi, ser vi har 2 minutter igjen her. Jeg har 10 her, så det er herlig. Hva skal jeg gjøre på den tiden? Takk, Jesus. Be for at det skal gjøre. Jeg skal faktisk fortelle om en app som er delt her til gjengen. Og det er en app som heter for Azar, og det er mange forskjellige apper. Det finnes dating-apper. Dette er en chat-app som gjør at du kan live chatte med en person hvor som helst i hele verden. Og så kan du da dele evangeliet med personer. Og det er utrolig kult. Så det er sånne ting man kan gjøre hvis man har lyst. Så nå skal vi prøve. Hei, hei! Hvor er leget? Ja, går det bra med deg? Ja, hva bra. Du, jeg er i Norge just nå, og jeg har en klasserom her, og jeg driver og underviser. Kan jeg dele med deg noe? Er det ok? Ja, jeg vil bare berette for deg at jeg har opplevd Gud i mitt liv. Jeg har opplevd å bli frelst i mitt liv. For jeg hadde jättejobbet før. Jeg slet med angst og depresjon, og jeg hadde så tungt i mitt liv, og jeg tenkte, hva er meningen med livet? Og jeg tenkte, Gud, finnes du? Jeg visste ikke hvem Gud var, og jeg hadde lengsel etter å møte han om. Og når jeg var 16 år gammel, så fikk jeg åpenbarelsen om at Jesus, at han finnes, og at han er kjærlighet, og at han elsker meg. Og jeg forstod at jeg var en synder som trengte Jesus i mitt liv. Og da inviterte jeg Jesus til å bli Herre i mitt liv,
og jeg fikk tilgivelse for mine synder, og jeg ble døpt i vannsen, og jeg ble fylt med den hellige ånd, og jeg fikk oppleve Jesus, og at Jesus faktisk reell, og at han kom for 2000 år siden og døde på korset. Han kom og ble født gjennom Maria, som var jomfru, og så levde han et perfekt liv for deg og meg. Og han dro ut der, og han helbredet syke, og så døde han på korset. Ja. Amen! Der var det! Yes. Hei, hei! Er du fra Danmark? Er du dansk? Er vi i Danmark just nu? Er det Danmark? Hallo? Ja. Ok, sånn kunne det være. Det er kanskje litt for langt, litt heftig, så er det bra. Og dette evangeliet med en fyr i Sverige. På min svenska. Yes. Ok, far, takk for at du er til stede. Takk for din godhet. Jeg ber om din kraft av alle som er her. Jeg ber, Herre, om en forløsning. Jeg ber at din ånd skal komme, Herre. Jeg ber om en kraft, Herre. Jeg ber om en ny dimensjon, Herre. I Jesu navn. Jeg ber, Herre, om at vi skal gå ut, Herre. Vi skal ha frykt i livet vårt. Vi skal gå ut. Legg handen på navnet din. Og bare inviter Gud til å komme. Bare inviter Gud til å komme. Herre, kom. Jesus, kom. Jesus, kom. Fire, fire, fire. In. Takk for det, takk for det, takk for det, takk for det. Jesus kom, forløs din kraft, forløs din kraft, forløs din kraft, herre. Fire, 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 inn. Takk, Jesus. Mer, frelse. Takk, Jesus. Å, forløs din kraft, herre. Mer. Å, din ild. Jesus, vær med, herre. Å, takk for det, forløs det. Förlös det här över alla här. Jesus, tack Jesus. Bara ta ut händer dina, ta en stor drink. Och bara imitera Gud. Och så bara drick in för han. Drick in, öppna munnen och säg Gud, jag ska dricka dig in för här dag. Jag ska dricka från din närhet. Jag ska dricka från din mat. Jag drick från dig herre. Jag längtar på dig herre. Tack Jesus. Tack Jesus. Wow. Tack Jesus. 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 Tack Jes